I dette prosjektet så har jeg fotografert mennesker ombord i båter, slappe av, kose seg, er seg selv i fellesferien. Vi vet ikke hvem de er, vi vet ikke hvor de er på vei, men vi kan lese en del forskjellige ting gjennom å se på kroppsspråket, nærhet til hverandre, hvordan de er kledd. De vet ikke at de blir fotografert, så det er et ganske sånn ærlig blikk, kanskje. Og ikke minst, hvorfor er det så viktig for oss å dra på hytteferie på sommeren? Det vil være litt eksotisk for andre i andre land. Altså dette behovet for å være ute i naturen, være på sjøen, på hyttene og de verdiene som ilegger det da. Altså sommermotiv og feriebilder som vi kanskje ikke får så mye nå med sosiale medier, selfie-kulturen og sånn, at vi får veldig mye tilgjorte bilder, redigerte bilder, og kanskje ikke så autentisk eller ærlig blikk på det som det egentlig er da.